签名，安的这个。哦，给，上班，退过来啊，跟我说，啊。Og sist, men ikke til slutt, Krogevik på måte. God dag. Hei. Ja, fru Krogevik. Fru Krogevik, du snakker jo nynorsk. Ja. Sier du ikke ja? Nei, jeg sier ja. Ok, men tror du bare kunne sagt ja i stedet for ja nå, på en måte? Ja, jeg kan vel da. Hæ? Ja, jeg kan vel da. Ja, for det har du lagt merke til det som vil ha fram. Det at det ordet ja på nynorsk, det høres faktisk nesten ut som et lite ja. Jeg tror kanskje ikke at dette her er helt det jeg hadde tenkt. Åh, det hørte du da. Legg merke til ordet ikke er så mye mer sexy på nynorsk. For det at når noen sier ikke på bokmål, så vet du jo at det aldri blir noe. Men hvis du hører det på nynorsk og du hører ordet ikke, så er det fortsatt håp. At du får fyren hele kyllingen, er det ikke på en måte? Nei, det er ikke da. Ikke da? Nei. Det er så gud med deg. Men det, uansett, Herborg skal synge en sang for oss på nynorsk. På en måte. Synes du jeg skal det? Hva er det du skal synge for oss? Det vi hadde snakket om var jo at jeg skulle synge en sang, en bånsyl, som heter Busse. Hæ? Du hadde fått... Hæ? Ja, du har spurt meg om jeg kunne synge en bånsull. Ja, de også er sikkert gode. Ja, som heter Bussan Barnet. Ja, men du, bare sånn helt tilfeldig, bare om første gang. Du tror ikke du bare sånn helt tilfeldig kunne skifte ut i stedet for Barnet, kunne synge Geir? Nei. Og i stedet for Lulla, så kan du synge for eksempel Frekke. I stedet for Bussan, så kan du for eksempel synge låter som freiser deg. Og så ikke nok med det, helt tilfeldig, så kan du faktisk ha på deg denne her. Og så føler du at du gir alt du har på en måte. Hæ? Hva skjer det nå?